så er det Hendriksen skal vi ha først. Var suveren i verdenscupen i fjor og vant da. Har 10 enkeltseire, 14 ganger på pallen. Og Hendriksen her, hun følger Takanashi ned i bakken. Ja, hun går vel foran dette. Det var et bra hopp av Hendriksen. Halvmeter lengre enn Takanashi, samme tillegget. Hadde et halvt poeng å gå på fra første omgang, så er det Hendriksen. Stilkarakterene som avgjør. Synes ikke Takanashi satt et sånt kjempenedslag, så vi ser på Hendriksen om hun klarer det. Ja da, det er et nydelig nedslag. Ja, får hun få stilkarakterer på da? Ja, får 19 fra dommer B, men det er det høyeste, så det blir strøket. Men poengsummen er til Hendriksen, det holder til en ledelse.